Kjære Nancy, kjære Sofia, kjære Amina, kjære alle sammen. Hun eier ikke skam. Det var påstanden Nancy Hersh ble møtt med da hun spurte etter en bok av forfatter og feminist Humana Haddad i en bokhandel i Beirut. En måte å rakke ned på den sentrale menneskerettighetsforkjempen og feministen på. Skamløs er et skjellsord mange jenter med minoritetsbakgrunn har blitt møtt med. Vi kjenner jo kanskje også talemåten fra bedehuset på Vestlandet, nabopraten over gjæra, rykter som sprer seg. Hun eier ikke skam. Det betyr hun nekter å innordne seg normene, kodene for klede og oppførsel, de usagte spillereglene. Men det betyr også mer enn det. Det betyr vi kan ikke kontrollere henne. Nancy, som selv er født i Beirut og har libanesiske foreldre, skrev om det her i Aftenposten den 26. april i fjor. Hun satte ord på sin motstand mot det gjennom det enkleste og mest effektive virkemidlet ved å ta eierskap til ordet, kalle seg skamløs og dermed gjøre skjellsordet ufarlig. Og med det utløste hun et skred av gjenkjennelse og støtte. For bare dager etterpå så fulgte Sofia Sraur opp. Hun hadde også vært innom begrepet skamløse. Hun skildret ryktesamfunnet som ikke gir plass til å tenke selv, velge selv eller handle som du vil. Et glasshus med vegger og skam som skal hindre jenter og kvinner å bryte ut. Og som den mest selvsagte ting i verden så tok hun begrepet i bruk da hun inkluderte seg selv i oss skamløse arabiske jenter. Like naturlig og med stor takknemlighet tok Amina Bile i bruk begrepet litt over en uke senere. I sitat, «Jeg skjelver og smiler av lettelse», skrev hun. «Skamløse arabiske jenter har løftet fram en realitet hos mange jenter, sosial kontroll». Sitat slutt. Artikkelen sto ironisk nok på trykk over to smale spalter ved siden av en stor sak om russefeiringa landet rundt. Apropos skamløst. Men jeg tror vi kan trygt si at innvirkningen fra Amina sin artikkel har blitt langt større enn den andre artikkelen. For hun satte ord på det mange må ha følt. For om Sofia og Nancy kan, hvorfor kan ikke jeg? I dag blir Nancy Hertz, Sofia Sraur og Amina Bile tildelt fritt ords honnør for sin personlige og modige innsats for å belyse sterk sosial kontroll i minoritetsmiljøene. De får prisen som representanter for seg selv, men også for mange andre skamløse jenter. Nancy er 20 år og kommer fra Haugesund, studerer juss og er blant annet aktiv i Amnesty International. Sofia er 22 år, kommer fra Nøtterøy, er en bevisst feminist og en aktiv skribent og blogger. Amina er 18 år, kommer fra Skien, går på videregående skole, og hun har et verv jeg en gang har hatt i et annet fylke, hun er leder i Telemark Sosialistisk Ungdom. De kommer fra ulike steder i landet, har ulik oppvekst, tror på ulike ting, går ulike veier. Til felles har de at foreldrene ikke er født i Norge. De er tre ulike unge kvinner, som i sum er ganske typisk norske. Ytringer kan være viktige på så mange måter. Prisvinnerne satte ord på det usagte. Det mange føler og mener, men som ikke blir sagt, og det var viktig. Men ytringer kan også være viktige fordi de er modige. Mennesker bak ytringene tar en risiko. Eller fordi de kan være viktige fordi de står opp mot og peker på en urett i samfunnet. Det spesielle med de skamløse jentene sin bruk av ytringsfriheten, er at den har vært viktig på alle de her måtene samtidig. De har vært modige. I intervju og artikler så forteller de om et engasjement som har kostet. De har begynt som forsiktige, usikre, nervøse, ja, redde, før de tok steget. Og det er de også åpne om. Og den åpenheten om at det kostet, den kan ha vært en ganske viktig del av budskapet, fordi det har skapt gjenkjennelse for andre. Når andre skal hente fram sine følelser som er fylt av tvil og redsel, så hjelper det å vite at andre har slitt med det samme.
Slik har mot fostra mot. Jentene som inspirerte prisvinnerne var usikre. Ja, og til redde. De som har følt i fotsporet deres hadde det på samme måte. Ikke fordi de var svake, for som dere tre har peket på i en felles kronikk den 2. januar, de er noen av de sterkeste vi har møtt. De tre prisvinnerne sine ytringer har også vært viktige fordi de har tatt opp en stor urett som mange blir utsatt for i vårt samfunn. I den nevnte felleskronikken så definerer de selv sitt tema som å knuse glasshus. Glasshuset kan en være i om en er minoritetsjente i et fritt land, men ikke er fri fordi ryktesamfunnet, ære og skammen styrer livet ditt. Vi er vant til å måle feil og mangler ved samfunnet vårt i tall, i kvantitative størrelser. Andelen arbeidsløse, frafall i videregående skole, lønnsforskjeller mellom menn og kvinner. Men sosial kontroll er en undertrykking som ikke kan måles og presenteres i en tabell. Det er de usynlige stikka, den usakte, men likevel effektive måten å styre andre sitt liv på. Som er alt for vanlig i minoritetsmiljø i Norge, men også i andre miljø. Den undertrykkingen kan ikke en tabell fortelle om. Den må komme fram i historier fortalt av de som opplever den. Og skal den bli mer enn enslige historier som kan avskrives som unntak, så må mange fortelle om det, igjen og igjen, i ulike varianter, helt til vi alle ser at jo, her er det jo et mønster. Og at det er alvorlig. At det dreier seg om friheten i samfunnet vårt. For de skamløse jentene som bruker ytringsfriheten har vært viktig på enda en måte, ja, kanskje aller viktigst. De har satt ord på noe som angår oss alle, i dag og i fremtiden. De har gått inn i sin tid. Ideen bak våre menneskeretter er jo at de er universelle, at det gjelder for alle. Om noen sin fridom er trua, så er alle sin fridom trua. Dersom vi mener at Norge skal være et samfunn med like muligheter som ideal, ja, så er minoriteter i Norge sine muligheter vårt felles ansvar. Om vi synes ytringsfrihet og likestilling er universelle verdier, ja, så er det felles oppgave å sikre at alle i Norge kan nyte godt av de frihetene. Og som de skamløse jentene selv har sagt det, sitat, dette er ikke en minoritetskamp, det er en samfunnskamp, sitat slutt. Kjære Nancy, Sofia og Amina, kjære alle andre i bevegelsen av skamløse jenter, dere engasjement på den offentlige scenen er noe av det beste som har skjedd det siste året. Kjære alle andre, uavhengig av kjønn, bakgrunn og tilhørighet, det skamløse jentene sin kamp angår oss og trenger vår støtte. Det er stor glede og ære å få kalle dere fram her for å ta imot Fritt Ords honnør. Gratulerer! God tid til applaus når det er mange. Sånn. Skal den til deg? Og den til deg? Og den til deg. Da skal vi plass til noe. Det skal dere. Jo. Sett det fra dere der nede, dere. Kjære alle sammen, mitt navn er Sofia Stor, og jeg er altså den heldige som får lov til å begynne med tallet. Nå oppsummerte jo Bård veldig godt
kampen vår. Men jeg har et manus som er veldig gjentagende. Av det han allerede har vært inne på. Men jeg må holde meg til det, for jeg litt smånervøs. Kjære fritt ord, tusen hjertelig takk for denne prisen. Kjære jenter, Nancy og Amina. Kjære Leo. Kjære alle sammen som er her i dag. Det er en enormt stor ære å motta honnørprisen med disse jentene. Jeg er ydmyk, for det finnes veldig mange verdige vinnere, og vi er valgt ut som verdige mottakere. Jeg er også rørt og lettet, for hvor mer åpenbart kan det bli at denne debatten er viktig? Og det er en stor anerkjennelse av en ellers veldig neglisjert debatt. I fjor vår gikk en rekke minoritetsjenter, oss, sammen som de skamløse jentene. Vi var lei sosial kontroll og kollektivistisk skam i noen lukkede miljøer. Vi skulle videreføre en kamp som var blitt tatt før oss av kvinner som Shazia Majid, og store forbilder også, og Dia Khan, Shabana Rahman Gorder, Kadra Yusuf, Amaladen og lista er lang. Før dette hadde jeg lenge engasjert meg for kvinnerettigheter, men det var ikke før februar i fjor at jeg skrev en for første gang offentlig om ukultur i noen lukkede miljøer. Hvor ord som skam og ære forbindes med jentekroppen, hvor den perfekte piken er ærbar, lydig, dydig, stille. En jente som lever innenfor de sosiale normene som er akseptert i miljøet, og totalforbud. Hennes kropp blir brukt mot henne. Det er et problem å være født jente. Og hennes seksualitet gjort om til hennes svake punkt. Enda vondere er det med den ekstreme kontrollen. Tvangsekteskap, kjønnslemlestelse, jomfrusjekk, jenter som sendes til hjemlandet på reoppdragelse, overgrep, æresrelatert vold. Overgrep, for eksempel, beskrives ofte som kun sex utenfor ekteskap og ikke voldtekt. Skylden legges på jenta, og hun er ikke lenger av verdi. Og hvordan, si meg, hvordan skal en jente som henne tørre anmelde når hun vet at hun risikerer et dobbelt tap, ikke bare i sitt miljø, men også i rettssalen i Norge, for rettssikkerheten er ikke god nok for voldsofre i dag. Det er ikke det at unge mennesker ikke vil si fra, men heller det at miljøet ikke tåler å høre, og at de som hører ikke vil tro. Sosial kontroll tar fra individet de mest grunnleggende rettighetene. Bevegelsesfriheten, valgfriheten og selvbestemmelsesretten. Alt det som gjør livet fullkomment for oss mennesker. Jeg beskrev det som å leve i glasshus. En illusjon av frihet. Du kan se friheten, men den gjelder ikke deg. Vår kamp foregår på flere fronter. Mot ekstremisme, for ytringsfrihet. Mot kontroll, for frihet. Mot rasisme, for inkludering. Det er en tung kamp å ta, og på den ene siden blir vi anklaget fra miljøene vi kritiserer for å være personer med eksponeringsbehov som åpner for rasisme. Kun fordi vi taler om urett. Men det viktige i denne debatten er å se alle, ikke bare den ressurssterke, men også den undertrykte. Fokus bør være ikke på den som føler seg krenket av kritikk, men den som er utsatt for urett. På den andre siden har vi opplevd at rasister og muslimhatere og populister whatever, prøver å kuppe kampen vår og bruke den i sin egen agenda mot oss, mot miljøene, når vi egentlig bare ønsker dialog. Men vi må heve oss over alt dette. Dette er en kamp for fellesskapet, og det ideelle ville vært tverrpolitisk samarbeid som inkluderer etniske minoriteter i de saker som gjelder dem, hvor vi får ta kampen på våre premisser. Vi må drive opplysningskamp hvor vi utfordrer disse holdningene. Spre kunnskap, eliminere fordommer som går på begge veier,
opplyse alle parter om deres plikter og rettigheter, slik at vi kan åpne øynene til flere. Og gjennom tverrkulturell kompetanse vet vi at vi kan forstå hverandre bedre. Vi, som et samfunn, et oss. Det jeg gjør, gjør ikke jeg for å få noe i gjengjeld. Jeg ønsket bare å gjøre en endring, og kanskje inspirere flere til å gjøre det samme. Men prisen betyr utrolig mye for selve saken, og for veldig mange andre jenter, det vil jeg tro. Det sender også et signal om at vi blir hørt, at våre liv er viktige. Og alle som tar del i kampen ikke skal stå alene. At vi ikke er glemt. Og det nytter å bruke ytringsfriheten. Jeg håper dette inspirerer flere jenter til å selvhevde seg i hverdagen og i debatten på en eller annen måte. Ta et oppgjør med moralpolitiet, kreve sine rettigheter, sette sine egne grenser, sette sine egne mål, ha sine egne ambisjoner. For det er ingen skam å være fri. Og til slutt, jeg vet ikke hvor lenge vi kommer til å stå sammen som de skamløse jentene. Men på skamløs dag, på Stortinget i fjor, så ga vi hverandre et løfte. Vi gir oss ikke, for frihet gjelder alle, og vi skal sørge for at debatten ikke blir en klisjé, for vi er ingen klisjé. Takk til Fritt Ord, og takk til alle som var her. Sofia er den eneste som har gjort noe klart, så det her blir spennende. Hei, tusen hjertelig takk, Bård. Tusen hjertelig takk, Fritt Ord. Tusen takk, Leo. Tusen takk, alle sammen. Jeg skal ikke gråte. Jeg vet egentlig ikke hvorfor jeg er her. Det er så mangt av jenter som er like oss. Og det er så mangt av jenter som har gjort så mye. Jeg så bare to fantastiske jenter på TV snakke, to lave jenter, snakke om ting som jeg hadde følt gjennom barndommen. Og de satte ord på følelser som jeg aldri hadde hørt før. De satte ord på et liv jeg har levd, som jeg ikke var klar over var ille. Og da skjønte jeg, fy faen, det her er ille. Så da bare tok jeg PC-en og begynte å skrive og sendte det til side. Jeg tenkte ikke at det skulle bli postet ut, men dagen etter, fy søren. Og så kom responsen fra jenter og gutter som hadde opplevd det samme. Og da skjønte jeg, fy faen, det er jo dritmange! Dette er et problem som mange føler. Hvorfor gjøres det ikke noe? Og da teamet vi opp for å stå opp for de som ikke har en stemme. For vårt felles ønske er bare at folk skal gå ut uten dårlig samvittighet. Det skal ikke være så vanskelig å ikke skamme seg. Så tusen takk for at jeg får være her. Jeg ble omtalt som en av de skamløse arabiske jentene. Jeg er ikke arabisk. Vi er ikke skamløse, vi eier skam, men vi skal ikke bære andres skam. Det er det som er hovedpoenget. Vi ønsker en felles kamp for at alle skal ikke ha dårlig samvittighet for å gå ut døra. Det er det eneste ønsket vi har. Og vi håper dere kan være med på det. Og det er alt jeg har å si. Tusen hjertelig takk. Din tanke er fri. Hvem tror du den finner? Den flykter forbi, slik skygger forsvinner. Den kan ikke brennes av fiender kjennes, og slik vil det alltid bli. Din tanke er fri. Jeg tenker hva jeg vil, mitt ønske bestemmer. I stillhet blir det til, i utkjente drømmer. Min tanke og lengsel vil bryte hver strengsel, og slik vil det alltid bli. Din tanke er fri.
og tvinges vi inn bak jernslåtte dører. Da flykter den vind som tankene fører, fordi våre tanker kan rive ned skrenker, og slik vil det alltid bli. Vår tanke er fri. For det er det dette handler om. Helt siden jeg begynte å engasjere meg for 6 år siden, og helt siden jeg for 1 år siden møtte disse fantastiske damene, og fikk lov til å ta del i samfunnsdebatten på en konstruktiv måte, og helt siden skamløsbegrepet ble til, så har det handlet om bare én ting. Det handler om frihet. Frihet for alle. Ikke bare for jenter som ser ut som meg, eller jenter som tør å stå her oppe, eller jenter som får en pris. Heller ikke bare for jenter. Det handler om frihet for alle de som lever på denne jorda, for frihet gjelder for alle. Det ble tidligere nevnt at menneskerettighetene er universelle og udelige. De skal gjelde uansett hvem du er, hvor du kommer fra, hvilke drømmer du har, hvilken hudfarge du har, hvorvidt du tør å stå og snakke foran folk eller ikke. Frihet er ikke et vestlig begrep, og det er dessverre en av de anklagene som vi får når vi står her oppe. At vi har blitt for vestlige. At vi bryter med vår kultur. At vi er et angrep mot miljøet, eller mot religionen vår, eller mot samfunnet. Men hvis frihet blir oppfattet som et angrep, da er vi i krig. For vi skal stå her fremme, og vi skal stå foran jenter og gutter og kvinner og menn, og vi skal si at vi krever frihet for oss selv og for andre. Vi vil være med å inspirere mennesker til å kreve den friheten. Den friheten som vi har, den skal ikke være eksklusiv. Og dessverre så er den det. For mange av de jentene som ser ut som oss, som har den bakgrunnen som vi har, som har en annen hudfarge, som snakker et annet språk, som bruker et hodeplagg, så oppfattes den friheten som eksklusiv. Og det er det bare vi som kan gjøre noe med. Det er bare vi som kan si at vi skal stå her og bruke stemmene våre, og inspirere jenter som oss til å gjøre det samme. Det er bare vi som kan stå foran og si fra når vi ser urett finne sted. Og med meg så mener jeg alle oss. Alle oss som er her. Alle som ikke er her. Alle de som er vitner til urett, uansett om det handler om sosial kontroll eller om andre brudd for menneskerettigheter. For det er det dette handler om. Det handler om den grunnleggende retten til å være den vi vil. Til å ytre oss som vi vil. Til å leve livene våre som vi vil. Og hvis det skal være et privilegie, og hvis det skal være et angrep, ja, da går vi i krig for friheten. Da går vi til angrep for å få lov til å ytre oss. Da bruker vi stemmene våre, uansett hvem det er som blir truet av han. Og dessverre så er det mange som blir truet. Men det er bare oss som kan være med å inkludere dem. Det er bare oss som kan vise at vi er et fellesskap. Det er ikke noe oss og de. Når vi dette siste året har snakket om ytringsfrihet og sosial kontroll og ekstrem sosial kontroll, så har vi jo egentlig hatt det ganske greit, vil jeg si. Men det er mennesker der ute som offrer livet sitt for dette her. Det er mennesker der ute som offrer alt for å kjempe for sin egen og andres frihet. Og hvis vi i Norge ikke tør å gjøre det, da kan vi like godt bare legge oss ned og dø, for da er det ikke verdt det. Da, hvorfor er vi her da? Vi bor i Norge, vi er privilegierte, vi har en stemme. Og jeg håper at alle dere som er her i dag, og som har støttet oss, og som har støttet alle de andre jentene som har skrevet og brukt stemmen sin og stått på podier og vært i media, at dere også er med på å ta det ansvaret i hverdagen også. At dere er med på å forstå at vi har et ansvar. At vi må gjøre dette. Det er ikke et valg engang. Vi som har muligheten til å bruke stemmene våre, til å bruke det frie ord, vi må gjøre det. Og jeg håper at vi får muligheten til å gjøre det igjen. Jeg er evig takknemlig for prisen. Tusen takk. Jeg begynte jo med dette diktet, for jeg synes det var utrolig viktig å få fram at uansett hvem det er som prøver å begrense oss, fortelle oss at vi er PR-kåte horer, eller hva enn vi får høre,
uansett hvem det som prøver å si at vi bare har eksponeringsbehov, eller gjør dette for vår egen sak, så gjelder ikke dette oss. Dette handler ikke om oss. Det handler om alle de jentene som risikerer alt for å leve fritt. Det handler om alle de menneskene verden over som kjemper for friheten, og så sitter vi her i Norge og tar ikke for gitt at vi skal være fri. Det er ikke sånn det skal være. Og jeg håper at vi alle kan kjempe sammen, sånn at vi kan ta det for gitt, at vi kan leve fritt. Så at vi ikke trenger å ha noen jenter som oss her på podiet om 10 år til, som står og sier akkurat det samme, for det har folk gjort før oss. Så tusen takk for meg, og tusen takk for prisen. Og det aller, aller viktigste er at vi kjemper videre og står i det. Takk for meg.